Kom igjen, da! Der er vi i gang, ja. Der er vi i gang, ja. Ber at du slipper. Oi, sånn, så er det en ettersleng, er ikke det? Nei, da, han er for... Det er bra, Golden. Fortsett, fortsett. Da får vi ikke tak i en ufattelig lavt tempo. Det var, så vi har en mulighet der, da? Nei, vi har ikke det vi tenker. Veldig bra, Arnestad. Skal vi videre? Kjør. Gå inn. Ah, glimrende! Nei! Her er det mye grisespill. Der, kom igjen. Kom igjen, kjør på. Se her, ja. Oi! Sandwich! Kjetil Berge, Kjetil, han er luring! Ja! Ja, la oss si det! Oi, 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 dommer. Se ut på kant, og den er vanskelig å gjøre noe med. Golden, du må jobbe igjen! Ja, kjøtt nå den da! Er det mulig? Oi, oi, Henrik Elvestad. Golden, du må jobbe igjen! Så får du gå og bytte. Ja, så er vi. Se på kommentarik, se på Tarik. Kom igjen nå. Nei, ja! Oi, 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 for et møte han får med Nord Fotball igjen. Det blir jo ikke noe særlig sliten av han. Fette helvete. Åh, så herlig er vi. Nå har vi fantastisk fotball. Nå henger det ikke med, Sven-Henri Nygaard. Se der! Nå er vi jo på bakterien! Sett på! Sett på! Spiller det videre nå, da! Nå! Nei! Det er bra, gutta!